fra Monte Marta. Og jeg har da valgt å kutte ned enda en dag og gå til å ha barna. Og det gjør at jeg får knappe 30 kilometer i dag. Så det blir sikkert bra. Men det gjør også at jeg har tjent en dag. Det er to veier, jeg visste ikke det. Så Granja de Morejuela skipper jeg til fordel for mine egne bein. Så velkommen på tur. Det blir mye asfalt i dag. Men det skal visst være vakkert. Så billig blir det. Dumme mann bygger huset sitt på sand. En kloke mann bygger huset sitt på fjell. Det sang vi med full hals i søndagsskolen. Og det kjerka som jeg gikk forbi her i kunsten av filmen fikk meg til å tenke på det. Hvor viktig det er å ha et godt fundament i livet. Og tenker jeg rent praktisk, altså der er det også ånd, sjel og legeme. Og rent fysisk, det å ha et sted å høre til. Det har ikke jeg hatt så mye egentlig som offisersbarn i Frelsesarmeen. Men nå har jeg et deilig hus i Spania, og vi leier i Norge og føler oss hjemme der. Så er det det sjelelige som handler om familie. Jeg har det godt, et godt fundament i familien sin. Utrolig viktig. Og der er jeg også veldig heldig. Det er sikkert mange som lurer på hvordan jeg kan gå. Eller være vekk, ikke gå fra, for det gjør jeg ikke. Være vekk fra den man elsker høyest i så lang tid, eller de man elsker høyest i så lang tid. Men det er egentlig litt for å styrke det siste elementet, nemlig det åndelige fundamentet. Og det å gå sånn alene, og være litt introvert over så lang tid, det gjør at jeg føler at det åndelige fundamentet blir styrket. Så er det jo ikke så dumt for kroppen heller å gå så langt. I dag er jeg litt mer optimist. Forkjølelsen slipper, og det er veldig kaldt, men jeg har trua på at dette her skal bli en god dag. Og så er det et godt fundament å gå på. Det betyr også mye. Ha en velsignet dag. We'll be right back.
da er jeg i Tabara. Og Tabara er da etter en snarvei som jeg valgte å ta i dag. Og ja, det er jeg veldig glad for beina er helt utslitt. Tærne spesielt. Ofte det som skjer noe etter regn, at ting endrer seg, og så er det som å begynne på nytt. Dessverre. Men nå er jeg i hvert fall her, og jeg har tjent en dag. En kommentar i forhold til dagens ord jo at jeg kaller meg for rockwalk. Og det jo fordi, altså i sosiale medier og visse sammenhenger, og det fordi at vi står på denne klippen. Og det Jesus. Takk for turen i dag.